Ok, da vi tilbake. Så vi skal nå gå over til å se på effekten av legemiddelet. Det vi har sett på hittil er sannsynligheten for at du blir frisk eller ikke. Effekten derimot, det er en måling i kroppen din, hvor du da kunne få et tall som forteller i hvilken grad kroppen tok til seg dette av denne medisinen eller ikke. Så dette er et tall, et kontinuerlig tall, som er større enn null. Og vi har definert Y som effekten av legemiddelet på en vilkårlig valgt pasient, altså fra populasjonsvariabelen, og så har vi da YI som er effekten av legemiddelet på forsøkskandidat nummer I. Så dette her er jo kapittel 5 stoff, så har vi en statistisk modell, det må vi alltid ha. Så den er det er veldig viktig å lese og kunne forstå disse modellene, det er utgangspunktet vårt. Da har vi at YI, Y1 mener jeg, Y2 til YN er identisk IID, independent, identical, distributed, Y, og vi sier at den er normalfordelt med en forventningsverdi my og et standardavvik sigma. Så dette er den statistiske modellen. Den er da basert på de undersøkelsene vi har gjort fra nøkkeltallene og ved å se på frekvensdiagrammet, sant? Så ser vi at dette ser ut som sånn som det her, ikke sant? Så får vi liksom sånn som vi har gjort i vi ser at vi har den figuren her, og vi kan da med anta at vi har en normal fordeling. Så dette her er jo oppgaveøving 5, og dette er utgangspunktet vårt. Vi ønsker nå å finne estimater av my og en for sigma. Så det vi ønsker er at vi skal ha my-hatt og sigma-hatt er lik. Og husk at det skal være da en eller annen funksjon av forsøksvariablene våre. Det er sånn vi definerte sånn her. Ok. Vi vet at my her så hva det vi vet? Vi vet at my, det er forventningsverdien, dette vet vi fra normalfordelingen, så det er forventningsverdien av y. Ok. Og dermed også da alle de andre. Så alle y-ene har samme fordeling, så det gjelder for alle. Men jeg velger bare y. Ok. Mens sigma, og nå, i stedet for å skrive sigma, så skriver vi sigma i annen, for det er variansen. Så slipper jeg kvadratrotstegnet. Det vet jeg at det er variansen til y. Husk at det er sånn normalfordelingen er definert, sant? Vi har my her, og vi har sigma der, som forteller noe om bredden, sant? Så dette er de karakteristiske parametrene ved normalfordelingen. Men hva er var y for noe? Det var det ingen som husker. Er det noen som husker det? Hva er definisjonen av variansen? Ja? Ja, det er sant. Det er usikkerhetsbegrepet. Men dette her er jo den eksakte, sant? Så nå regner jeg på det eksakte tallet. Så hvis jeg skal skrive definisjonen av den her, hva er definisjonen av varians? Det var i kapittel 2. Jo, det er E, men av Y minus E av Y,
i Jan. Dette er definisjonen av varians. Okay? Hvis dere vil, så kan dere slå tilbake igjen i kapittel 2, så ser dere at definisjonen av variansen er sånn som dette. Så du trekker ifra forventningsverdien og tar det i annen. Det er mål på variansen. Ok, så på bakgrunn av disse her, så har jeg lyst til å foreslå noen estimater. Ok, da er det sånn da, at den 1, altså den 1 her, og den 1 der, det er sånn at i praksis så kan du alltid bytte 1 ut med gjennomsnittet. Så hvis du ser en E, så kan du i prinsippet tenke gjennomsnitt. Okay? For hvis du da øker den enden til uendelig, så blir det riktig. Det er det sentralgrensetheoremet sier. Den sier det at hvis du bare øker antall y-er her, antall forsøkspersoner, så er de like når n går mot uendelig. Det er sentralgrensetheoremet sier. Så jeg kan bytte ut denne en der med forventning. Så hvis de tar det første nå, så bytter jeg forventning, så tar jeg 1, så skriver jeg bare 1, n, y, i er lik 1 til n. Så nå tok jeg bare å bytte ut 1 med gjennomsnitt i stedet for. Fordi jeg vet bak i hodet mitt at denne her blir lik den ekte når n går mot uendelig. Så det er et godt start som en estimator. Vel, da kjører jeg samme taktikk på variansen. Og nå skal jeg være litt tydelig, så skriver jeg bare sigma i annen der. Okay? Så når jeg først skal finne en eller annen for sigma, så tar jeg bare kvadratrota. Så jeg tar sigma i annen, så slipper kvadratrota. Så i stedet for den her, så hiver jeg inn forventningsverdien. Nei, hiver jeg inn gjennomsnittet. Så da skriver jeg 1 over n. Summen gir lik 1 over n. Av det som er inni her. Okay. Y minus. Men som jeg sa, jeg bytter den der med gjennomsnittet. Det er yi. Da skriver jeg bare y bar da, som jeg står for gjennomsnittet. Husk at y bar er gjennomsnitt. I annen. Så det er logikken for hvorfor vi på side 306 valgte nettopp de estimatorene. For det kommer ikke godt fram i teksten. Hvorfor valgte vi akkurat de to der? Fordi vi vet at den ene der, når n går mot uendelig, så kan vi ta gjennomsnittet. Sentralgrensetheoremet, så dere lærte i kapittel 4. Okay? Så det er logikken bak valget mitt. Alright, så da har jeg to estimatorer. Da ønsker jeg å finne A. Jeg har lyst til å vise at denne er forventningsrett. B. Jeg skal vise at den ikke er forventningsrett. Og det er litt rart. Den er litt spesiell. Så la oss først vise oppgave A. Før vi går over til sigma, som er litt mer komplisert. Ok, så oppgave A. Så det vi skal vise er at når vi tar forventninger av my hatt, så skal vi få my tilbake igjen. Vel, det er ganske rett frem. Sånn her. 1 over n. Summen y er lik 1 over n. Dette har dere sett mange ganger, men det skal de ikke se en gang til. Den konstanten der, den går utenfor 1. Og summen, forventning av summen, er lik summen av forventninger. Så vi kan ta den 1 der på innsida der. Og det er for at de summerer. Så forventning er en lineær funksjon. Ok. Men de e-ene der, det er da forventningsverdien
av hvert enkelt forsøkskandidat, og de alle identisk lik den her. Det det som står der, identisk fordelt med y. Og den har forventning my. Så alle de her, de lik my. Så da får vi 1 over n, y lik 1 til n, my der bare. Og her ikke vi avhengig av y-en lenger, så da kan vi ta den utenfor, og så summerer vi n ganger, så da får vi 1 over n, my gange n. Kan vi stryke n, så får vi my. Så da ser vi det at denne er forventningsrett. Altså er my hatt forventningsrett. Det er bra, for da vet vi det, at vi estimerer det korrekte størrelsen vi faktisk la. Vi har en estimator som gir et korrekt estimat for det vi ønsker å estimere. Korrekt betyr, hadde vi gjentatt forsøket uendelig mange ganger, så hadde vi fått nøyaktig det my som svar. Det betyr det. Ok. La oss nå se på sigma da. Problemet med sigma her er at vi har, jeg bruker å kalle det for inception da, vi har en drøm i drømmen, vi har en e i en. Hvis vi husker den her noen definisjon, så har vi fjernet en frihetsgrad her. Her står det, dette her, her står det, husk at den her, hva var det for noe? Jo, det var e av y minus e av y i an. Det er sigma i an der. Ok. Dette er definisjonen av varians. Og her har du e av e. Du kjører 1-2 ganger. Ok. Da må vi erstatte den indre en med y bar. Og vi mister en frihetsgrad der. Og det skal vi se litt på. Og det er derfor at sigma i an ikke er forventningsrett. La oss se litt på oppgave B.